Hallo, det er Janine Hornvedt som ringer. Hei. Hei, du hadde forsøkt å kontakte meg i går 24. april. Ja, det betyr at jeg bare finner, jeg skal bare lukke døren med deg vel. Ja. Jeg ringte til sosialtjenesten, og så snakket jeg med Tunsve. Ja. Og det jeg ble fikk forklart da, var at du 22.4. klaget på utmålingen. Ja. Og så at du fikk nødhjelp, og at det ble utbetalt 1818 kroner den 14.4. Ja, stemmer. Og det var slik at sosialtjenesten forutsatte at disse pengene skulle vare til 30.4. når ny utbetaling i ordinær sosialhjelp skulle skje. Det var plankekjøringen, ja. Ja, og så sier hun og Kristian Svær at det er skrevet et saksfremlegg som skal sendes deg da i løpet av kort tid. Jeg forstod det som at det var, dag eller i våren, eller i går eller i dag. Ja. Og som du da kunne kommentere direkte til fylkesmannen. Og så holder de på å behandle den klagesaken som du har tent tidligere fra februar. Og for den er så omfattende, så det har de ikke gjort ferdig ennå, men de holder på. Den var slett ikke omfattende. Den var ikke omfattende. Ja, men det var jo mange sider, så når man får en klage, så må man jo lese gjennom det man får. Ja, den var ikke på mange sider, den var på halvannen side, kanskje. Men i hvert fall, så da må du bare vente på det saksomlegget. Det betyr jo at du ikke har fått medhold, ikke sant? For da skal den sendes til fylkesmannen, så da får du sende eventuelle kommentarer. Det står jo i menneskerettighetserklæringen at man skal ha tilstrekkelige midler når man ikke kan jobbe og leve for. Så får du argumentere med det overfor fylkesmannen, og så vil fylkesmannen avgjøre det i... Og når jeg da igjen, som har levd på minste sosialhjelpnorm i over 6 år, jeg formoder at du understreket det, og er diabetiker, gjorde du det? Poenget er at du har selv skrevet en klage, og... Ja, men gjorde du det? Vet du hva? Du klarer fint å skrive klage selv, og jeg finner meg ikke i at du bruker denne tonen overfor meg. Jeg spør bare, gjorde du det? Hva i all verden er det slags tone du påberoper det at jeg har tatt? Ja, nå avslutter vi samtalen. Ha det bra. Oi. Men i alle dager. Jeg er helt, helt ristet. Det var Ane Stavrum hos helsesosial- og eldreombudet. Fredag 25. april 2014. Klokken er 11. Akkurat nå. Jeg er helt, helt ristet.